Ja, her har vi Villmarkens sønner og døtre som er ute på tur. Her er Villmarkens. Ja, holdt noen år den her. På høyre nå så får du gamle limfabrikken. Der lager de jo nå kajakker. De har begynt å produsere Seabird. Seabird kajakker, ja. Jeg sitter Svein, koser seg med snurrings. Snurring, ja. Lenge siden jeg har spist snurring. Sånn den, og nå fikk det konfirmasjonen sin. Så det tok jeg? Det tok han. Jørgen tok litt enkelt han også. Det blir noe skikkelig, han. Elgburger i pita, tenker vi. Det er noe mat, ja, det ser ut som de har spist før også. Det ser dannet ut, dette her. Ja. Her har vi siste bordet da. Det her, de har reservert bord, ser det ut som. Så. Vi fikk havutsikten. Lommautsikten, ja. Det her da, med sjokolade. Da har vi bål nå. Jørgen, er vi på tur igjen? Ja, vi er på tur. På et litt annet sted? Ja, nå er vi relativt. Trenger ikke å si hvor det er en gang? Nei, de fleste kjenner igjen den der bygaven. Ja. Har vi det bra? Ja, har vi det flott. 5 knop. Jeg må snart slakke av litt. 5,7 knop. Ja, og så er det bare fem, lov å kjøre i 5. Ja. Det krever skit. Yeah.
Ja da. Så fint så.